Snøkanonen til far. Har far snøkanon? Ja. Hva er det snøkanonen gjør da? Kan du forklare det? At den skyter snø. Skyter snø? Ja. Ut av det hålet. Hva snakker om å få snø i barnehagen i dag da? Gøy! Er det noen som har smakt på snøen? Jeg! Hvor smaker den da? Godt! Kjempegod! Vi kan få makke i magen! Ja.